Dette skal jo på nett, altså folk skal ikke snu flatskjermene sine for å se, sant? De må ha det formatet. Du tar jo opp her nå. Ja, det driter jeg i, vi kutter det. Ok, du er vi klar til første flygingen med droner her. Dette blir gøy, altså. Dette her blir sikkert sveg. Ja, det går helt fint. Kan du fly mot meg, Viggo? Ja, veldig bra. Ser veldig bra ut. Du er flink, Viggo. Det er jo første turen din. Legg kontroll der. Ta tak i den sånn. Og den går tilbake til utgangspunktet. Ja. Ja, men den høyden han står og hviler nå, er det sånn forhåndsbestemt? Jeg vet ikke, jeg har ikke spilt den inn. Han var sånn, kan du si. Ja. Det er sikkert litt bedre for det her, men nå tror jeg på de neste tilstigene, det er derfor han får en kvart i klasse. Skrur vi av, så skal vi ta landing. Ta en fin landing nå. Ja. Vi må bare få ned på laveste høyde. Veldig bra, Viggo.